Det er helt sant. Det heter Moviebox, og de fikk den med seg med den filmen de leide. Og den var like stor som en koffert? Ja. Særlig? Har dere fått med dere at de voksne skal arrangere møteplass på KS-huset? 17. september. Ja. Vi fikk invitasjon, vi også. Men de skal møtes for å snakke om oss? Mhm. De skal blant annet snakkes om hvordan man kan nå ut til barn og ungdom på best mulig måte. Gjør de ikke det allerede, da? Gjør de? Når det var siste gang du ringte en hjelpetelefon, da, liksom? Ok, så bruker jeg kanskje ikke telefonen min så mye til telefonsamtaler, da. Selfie! Ja, men det er jo ikke som om vi kan komme og snakke med dem når vi vil. Det er jo ikke sånn at de voksne kan være der for oss når som helst på døgnet. Nei. Jo, det synes jeg faktisk. Ja, altså, det er jo ikke sånn at man kun er deppa fra 12 til 4 på hverdagen, liksom. Og da... Og da kan man jo ende opp med å gjøre noe som man egentlig ikke har lyst til. Eller er som gutt, så er det kanskje enda verre. Ja. Det er jo ikke aktuelt å banke på døra til helsesøster, liksom. De voksne har glemt hvordan det er å vokse opp. Ja, men da må de henge med. De kan lage en app! Ja! Eller webchat. Eller hva med virtual reality? Kult! Og så kan man sitte hjemme med Oculus Rift. Ja. Du sitter i et annet rom, og så snakker du med... Ja, men det går jo ikke! Jo! Og så kan du koble opp mot Facebook, ikke sant? Ja. Så kan du bare søke etter den personen du trenger å snakke med akkurat når du har det kjipt, ikke sant? Foreldrene våre er jo født før internett fantes! Så trenger det kanskje ikke være en app, da. Men poenget er at situasjonen ikke funker sånn som den er nå. Nei, det er jo ikke sånn at det bare er to timer på døgnet at ting kan være litt kjipt. De voksne må følge med i timen. Enig. Ja. Men hva kan de voksne gjøre, da?